Det er enkelt å komme i gang. Før byttehelgen, sørg for lokaler, dato for arrangementet og innlevering av utstyr. Få med frivillige, og begynn tidlig med markedsføring på Facebook og i lokalavisen. Du får tilsendt byttehelgspakken, og Sparebank 1 hjelper deg med tips og råd. Under byttehelgen, sørg for at de som vil levere inn brukt utstyr vet hvor og når de kan levere det. Jo flere som vet om byttehelgen, jo flere kan gjøre et kupp. Med Vipps gjør du det enkelt for folk å betale. Etter byttehelgen må utstyr som ikke er solgt, hentes eller leveres til eier, eller gis videre til for eksempel skoler eller gjenbruk. Og da er det bare å sjekke hva klubben har tjent, og spre resultatene på Facebook. Byttehelgen har en fantastisk trippeleffekt. Det er smart for kjøper som gjør et kupp, smart for selger som tjener penger, og smart for klubben som får mer å rutte med til skisesongen. Men viktigst av alt, gir det flere mulighet for å være med i en idrett. Bli med på Byttehelgen 2017, Norges største dugnad for ny skiglede.